barnslig moro presenteres av Dumle. Det jeg skal gjøre nå er at jeg skal ta denne heliumsballongen som jeg har festet til en klesklippe. Denne skal jeg feste på en vilt fremmed mann eller kvinne. Og så skal vi se om de merker det eller ikke. Barnslig moro. Fin ballong de har. Ja. Nei. Nei, men. Jeg har gått etter en 20 meter, ja. Sigurd, ja. Hei, hyggelig. Hallo Eva, jeg heter Sigurd. Jeg jobber for svenska du også. Kul ballong. Sorry. I'm just pranking. Frighten you. My name is Siggy. Hi, I'm Siggy. Nei, jeg har med en ballong, gitt. Nei, men se den, du. Nei, men. Jeg skal fjerne. Hvem har gjort det? Hei, Sigurd. Hei, hei, Sigurd. Hei. Barnslig moro presenteres av Dumle.